Kapittel 5. Men du, Betlehem, Efrata, selv om du er liten til å være blant Judas tusener, fra deg skal han utgå for meg, han som skal være hersker over Israel. Hans utgang er fra fordums tid, fra evighetsdager. Derfor skal han overgi dem inntil den tiden da hun som skal føde har født. Så skal resten av hans brødre vende tilbake til Israels barn. Han skal ståg være hyrde i Herrens styrke, i den høye majestet ved Herrens Guds navn. De skal bo trygt, for nå skal han være stor helt til jordens ender. Og han skal være fred. Når Assyria kommer inn i vårt land, og når han går inn i våre borger, da skal vi reise opp mot ham 7 hyrder, ja, 8 menn som er fyrster. De skal herske over landet Assyria med sverdet og Nimrods land ved inngangene. Slik skal han fri oss ut fra Assyria når han kommer inn i vårt land, og når han trer innenfor vår grense. Da skal Jakobs rest være midt iblant mange folk, som dog fra Herren, som reinskurer på gresset som ikke venter på noen, og ikke håper på menneskenes barn. Jakobs rest skal være blant hedningefolkene, midt iblant mange folk, som en løve blant dyrene i skogen, som en ung løve blant saueflokkene, som når han farer fram, både tramper ned og river i stykker, og det er ingen som kan utfri. Din hånd skal være løftet mot dine motstandere, og alle dine fiender skal bli utryddet. På den dagen skal det skje, sier Herren. Jeg skal utrydde dine hester hos deg, og ødelegge dine vogner. Jeg skal utrydde byen i ditt land, og rive ned alle dine festningsverk. Jeg skal rive all trolldommen ut av din hånd, og du skal ikke lenger ha noen tegntydere hos deg. Jeg skal utrydde dine utskårne gudebilder og dine steinstøtter midt iblant deg. Du skal ikke lenger tilbe dine henders verk. Jeg skal rive ned dine asjerapeller som du har midt iblant deg. Slik ødelegger jeg dine byer. Jeg skal ta hevn i vrede og harme over de folkeslagene som ikke vil høre.